Gode kolleger, som dere vet, så har vi sammen med resten av Norge og store deler av verden havnet i en svært, svært krevende situasjon. Tross iherdige forsøk på å stanse smittespredningen, så er vi nå over i en verdensomspennende smittesituasjon, det som kalles en pandemi. Ingen av oss har opplevd noe lignende før, så dette blir nybrottsarbeid fra dag til dag. I Helse Nord-Trøndelag så har vi nå besluttet å sette våre sykehus i beredskap, i første omgang såkalt grønn beredskap. Og det innebærer at vi har satt en krisestab som er satt sammen for å takle den situasjonen vi nå står oppe i, med smitte som hovedproblem og mange antatte pasienter. Kriseleder Pøl Georg Skogen og hans mannskap har gjennomført sitt første møte, og vi kommer til å ha fokus på at vi løpende nå via innblikk og eksterne hjemmesider legger ut informasjon om hva som skjer og nye beslutninger som fattes. Ting skjer veldig fort nå, det er en endring fra time til time, rett og slett. Vi må forberede oss på at det kan komme et stort antall dårlige syke, altså koronasmittede, inn i våre sykehus. Og da må hver enkelt av oss gjøre det vi kan, både på jobben og i fritida, for å verne oss mot smitte. Slik at vi i fellesskap klarer å gi innbyggerne de tjenestene de trenger nå. Trygge og gode helsetjenester der de vet at de kan få hjelp ved behov. Vi har besluttet at vi nå må redusere på inntak av elektive pasienter. Vi må sette av tid til nødvendig opplæring i forhold til nye typer tjenester som vi må ha mer av, kanskje intensiv behandling og så videre av pasienter. Vi må regne med at mange av våre ansatte kan bli syke eller ikke klarer, kan gå på jobb av ulike årsaker. Og da kan det også bli nødvendig å flytte personell mellom avdelinger. Og vi må jo som sykehus være åpen 24/7, så dette blir krevende i forhold til tilgang på kompetanse og personale. Som fersk sykehusdirektør, oppe i en veldig ny situasjon for oss alle, så ber jeg innstendig om at dere følger de råd, anbefalinger og retningslinjer som nasjonale, regionale og lokale myndigheter kommer med. I dag er det jo bestemt at skoler og barnehager stenger over hele landet. Vi trenger veldig at du kommer på jobb allikevel, så vi håper at du klarer å ordne deg i forhold til de her nye utfordringene. Uten at dere klarer å komme på jobb, så vil denne krisen bli enda mer krevende for oss. Det er jo grunnen til at vi har avlyst møter, reiseaktiviteter, deltakelse på kurs, konferanser og seminarer. Det er det viktig at alle overholder. I tillegg så ber vi nå innstendig om at dere ikke reiser bort, eller setter dere i utsatte posisjoner i forhold til smitte. Planlagte feriereiser og så videre ønsker vi at du avlyser, og så må vi diskutere hvordan vi kan bistå i forhold til vanskelig økonomi knyttet til dyre billetter som du ikke får refundert eventuelt. Det skal vi komme tilbake til. Vi kan ikke nekte dere å styre egen fritid, men vi ber så sterkt vi kan om at dere bidrar positivt til å holde jula i gang på sykehusene våre. Dette er ikke overstått i løpet av en uke eller to. Vi må forberede oss på at dette kan bli en langvarig situasjon. Det er derfor viktig at hver enkelt klinikk, avdeling og seksjon tar kloke valg og følger de rådene vi gir. Og til slutt, helt grunnleggende ferdigheter i forhold til vask av hender, riktig type hosting i albuer og så videre, som dere har sett demonstrert mange ganger de siste dagene. Det er kjempeviktig. Det er det viktigste vi kan gjøre for å unngå smitte selv. Etter å ha tatt på dørhåndtak, flater og så videre, pass på at dere får vaske hendene, ikke ta hendene opp i ansiktet etterpå. Hvis du føler deg syk, hold deg hjemme. Det er noe av det viktigste du kan bidra med for å unngå smitte inn på arbeidsplassen. Og hvis du er redd for at du er smittet av koronavirus, så etablerer vi nå et eget tilbud for våre ansatte, både her på Levanger og i Namsos. Og da kan du avtale med din egen leder hvordan dette skal foregå. Det vil ligge informasjon om dette på innblikk nå i løpet av kort tid. Da må vi prøve å stå av alle sammen. Lykke til med jobben. Takk.